31.12.2018 stod jeg ute foran åpen himmel, telte ned sekundene til klokka skulle slå 12, til at fyrverkeriet skulle fargelegge himmelen, og til at 2019 skulle ankomme som et nytt kapittel i min bok. Til 2019 som jeg lovet meg selv at skulle bli mitt år, lite visste jeg om at på det tidspunktet klokken slo 12, så var livet mitt i ferd med å forandre seg for alltid, for dette ble starten på alt jeg noensinne ønsket meg. Dette ble mitt år. Jeg visste vel ikke helt hva jeg ble kastet inn i, for Gud, så mye som har skjedd og forandret seg i løpet av de siste 365 dagene. Aldri før har jeg utviklet meg så mye som menneske som hva jeg har gjort nå, og virkelig blitt det menneske og fått det livet jeg alltid har drømt om. Så la meg ta dere tilbake helt til starten av 2019. Jeg gikk inn med innstillingen om at 2019 virkelig skulle bli mitt år. Med hodet og hjertet på rett sted har jeg aldri før følt på en inspirasjon og motivasjon lignende enn den jeg hadde i starten av 2019, og som fremdeles blomstrer inni meg. Og drømmen om å kunne leve av det jeg elsker aller mest var endelig blitt realitet. Endelig kunne jeg våkne hver eneste dag og glede meg til jobb, lage crazy innhold for dere, berøre mennesker med mine viktige budskaper og meninger, og leve ut drømmen jeg aldri trodde kom til å bli virkelig. I januar 2019 nådde jeg mine første 20 000 fantastiske abonnenter på YouTube. Jeg fikk 10 000 følgere på Instagram, og flere 100 000 visninger på videoene mine. Og med en blomstrende kreativitet og en enorm respons, så visste jeg at dette bare gikk én vei, og det var opp. Og det gjorde det. For tenk om jeg hadde visst det jeg vet i dag, at alt det harde arbeidet var verdt det. Jeg beholdt positiviteten om at dette skulle gå, selv de gangene YouTube virket ekstremt vanskelig. Jeg minnet meg selv på hvorfor jeg startet, og jeg visste at det å avslutte noe ikke ville skape fortgang på prosessen. For husk at for å bli den ene prosenten som virkelig klarer det, så må du være villig til å gjøre det 99% av de andre ikke gjør. Derfor går jeg nå inn i 2020 med 65 000 fantastiske abonnenter og 13 millioner avspillinger på kanalen min. Hvem hadde trodd at lille meg skulle kunne klare å fylle hele Bergen sentrum? At sikkerhetsvakter måtte hjelpe meg fordi jeg skapte kaos? At jeg skulle få lov til å jobbe med VG-lista, ha meetup på mitt eget hjemsted, en overveldende respons på Gullsnutten, være med i forskjellige TV-programmer, førstesiden av VG, og omtalt av media som en av Norges raskest voksne YouTubere. Tenk på hvor jeg da kommer til å være om et år fra nå. Tenk hvor du kan være om et år fra nå. Mange har spurt meg hvordan jeg har fått til alt jeg har klart dette året. Jeg tror mye av grunnen til at jeg har klart alt jeg har klart, er fordi jeg har turt å utfordre meg selv, og gjort det som er det aller viktigste for meg, nemlig å pushe komfortsona. Uansett hvor skummelt det til tider var, så vet jeg at ingenting vokser i den deilig komfortable lille bobla. Man må ut for å skape noe. Jeg har turt å være talsperson og ansikt for en skremmende stor sak, nemlig våpeneksporten i år. På grunn av Mission Impact, nettserien jeg var så heldig å få være en del av. Et prosjekt som endret meg som menneske og livet mitt til sammen. Serien ble sluppet, og livet mitt forandret seg totalt, i hvert fall et par sekunder. Det var godt og vondt, skummelt og veldig fint. Jeg ble intervjuet, fikk tilbud om podcaster, festivaler som ønsket meg som talsperson. Det ble trillet terningkast, foredrag, jeg konfronterte våpenindustrien, og TV2 Nyhetskanalen ønsket meg inn. Fy søren så hardt jeg kjempet for å nå gjennom budskapet mitt, og få spredt viktigheten av denne serien. Øye til øye sto jeg med mennesker som hulkende takket meg genuint for denne serien, og det rørte virkelig hjertet mitt å vite at i år så skapte jeg en forskjell for så enormt mange mennesker. Mange kan tro at livet mitt dette året har vært perfekt og helt uten problemer, siden det tross alt har vært mitt år, som jeg beskriver det som. Men det hadde ikke blitt mitt år uten all motstand, vonde stunder og utfordringer som jeg møtte på dette året. Det er de opplevelsene som har vært med på å forme meg til det menneske jeg nå i slutten av 2019 er. Det er de stundene som skal til for å dypt sette pris på alt det fine. Man må beholde positiviteten, for det å beholde positiviteten betyr ikke det at man konstant må være glad. Det betyr at selv med de harde dagene
så vet du at det bedre dager i vente. I år så mistet jeg et ekstremt nært familiemedlem. Jeg har måttet kutte veldig mange dårlige vennskap som jeg vet ikke har vært bra for meg. Jeg har blitt sviktet av mennesker jeg stolte på. Forholdet mitt etter 5 år tok slutt. Og jeg har virkelig måttet finne ut hvem jeg helt på egen hånd. Jeg også oppriktig glad for at jeg har blitt det menneske som tar vonde situasjoner som erfaringer fremfor å la det påvirke meg negativt for alltid. Et eksempel på dette jo forholdet mitt som tok slutt. Mange kunne latt verden rase og anse det som det verste som noensinne hadde skjedd. Jeg valgte å snu på det. For meg så ble det en fantastisk forandring i 2019. Og en forandring jeg ikke engang visste jeg trengte. For i forholdet jeg var i så mistet jeg meg selv. Og det det verste som har skjedd meg. Så i det sekundet han lenger ikke ville ha meg, så ville jeg så sykt ha tilbake meg selv. Og det fikk jeg. Den ekte Victoria Skau. Jeg startet å trene for meg selv fordi jeg ville føle meg sterkere. Jeg startet å leve for meg og ikke for noen andre. Gjenopptok kontakten med menneskene jeg savnet. Ble kjent med nye. Og jeg ble et skikkelig ja-menneske. Noe jeg virkelig hadde savnet å være. Jeg skulle ikke la noen sjanser gå fra meg. Jeg skulle ikke være redd for å gripe muligheter. Og dette året skulle det vise seg at jeg virkelig fant meg selv. Den beste versjonen av meg selv. Sommeren kom, og jeg var lykkeligere enn noen gang før. Aldri før har jeg følt så mange gledesrus og sommerfugler gjennom kroppen uten en negativ følelse til stede. Kun lykke og ren magi som det øyeblikket når jeg og min beste venninne Helene sitter på scenen i solnedgangen på VG-lista. Vi ser på hverandre og sier «This is gonna be a summer to remember», for det ble det virkelig. Ingen ord strekker til. Jeg gjorde ting jeg alltid har drømt om å gjøre. Jeg danset natten lang, uforglemmelige fester, knyttet noen av mine sterkeste vennskap, reist Norge rundt og på langs, ledd til magen gjør vondt, viktige samtaler, sommerflørter, gutter, kyss, dates og noen tårer, utallige solnedganger og like mange soloppganger. Vært steder jeg aldri har opplevd før, men som jeg så sårt trengte, og som et frisk pust i en ellers hektisk hverdag, og ren balsam for sjela. En sommer som fikk meg til å innse hvor lite verdt konflikter, drama og bagateller og hvor mye jeg setter pris på livet mitt og menneskene rundt meg. Og de øyeblikkene man i sekundet ikke skjønner hvor mye jeg er verdt, men som man i ettertid vil savne og skulle ønske man fikk gjenoppleve det hele på nytt. De som fester seg til hjertet, og som man vil ta med seg for alltid. Jeg har møtt fantastiske mennesker dette året, som ga meg troen på kjærlighet igjen. Jeg innså hva de faktisk mener når de sier at det de små øyeblikkene som betyr noe, og hva det vil si å heller angre på det man har gjort enn det man ikke har gjort. Jeg fikk oppleve øyeblikk jeg trodde man kun fikk oppleve på film, der vi lå under stjernene, hørte på Can You Feel The Love Tonight, på vår dårlige lille høyttaler, sommerkvelden hvor vi satt under soveposen fra solnedgang til soloppgang, kysse og håp om å la denne sommeren vare evig. Sommeren som fikk meg til å innse at vi må gripe her og nå, og leve i nuet, så ta deg tiden til å leve, for tiden alt vi har. En av tingene jeg i år har lært mest om, å stå opp for meg selv, når jeg blir behandlet urettferdig, og det å se min egen verdi. Jeg har innsett at jeg ikke lenger ønsker mennesker rundt meg, som påvirker meg negativt, og som ikke behandler meg bra, og som helst bare vil dra deg ned. Det var vondt, men å kutte de usunne vennskapene, faktisk det beste valget jeg noensinne har tatt. I sekundet jeg slapp taket på de falske vennene, så fant jeg de ekte. For det ikke det de sier? Når en dør lukkes, så åpnes en annen. Jeg har funnet vennene jeg så lenge har drømt om og virkelig trengt i livet mitt. Venner som gir meg så enormt mye glede, latter, gode samtaler og stunder som betyr mer enn alt. Jeg har funnet de menneskene som inspirerer meg og motiverer meg til å yte mitt aller beste, og som hjelper meg på veien mot å bli en bedre versjon av seg selv. Jeg føler meg på ekte verdsatt av disse menneskene, og føler jeg i år virkelig har møtt de menneskene som kun vil mitt beste, som heier på meg og stiller opp uansett når det skulle gjelde. Jeg håper jeg klarer å gi den følelsen tilbake til mine fantastiske venner og til familien min som kun fortjener alt godt. Jeg så glad for at jeg var sterk nok dette året til å gi slipp på det jeg visste ikke var bra for meg. Jeg ante ikke hvor det ville føre meg, men det førte meg på veien til noe så uendelig mye bedre. Så 2019 har virkelig vært et år for forandring. Alt har forandret seg, men jeg frykter ikke lenger, for jeg har innsett at forandring faktisk fryder. Det har vært mulighetenes år hvor jeg har jobbet meg opp, fått et fantastisk management i ryggen, nemlig Splay. Jeg har gjort så uendelig mye gøy. Jeg elsker menneskene rundt meg, og jeg har virkelig startet å elske meg selv, og generelt funnet et ordentlig
virkelig godt sted å være i livet. Jeg har feiret hver eneste dag, hver eneste opplevelse og hvert eneste øyeblikk. Jeg har verdsatt det og elsket hvert eneste sekund. Jeg tar ikke lenger ting for gitt, hverken opplevelser, menneskene rundt meg eller meg selv. Ingenting er en selvfølge, og jeg føler meg derfor virkelig heldig over å få oppleve alt jeg har opplevd, møte alle jeg har møtt, og kommet meg dit jeg er i dag. Året har lært og gitt meg alt, alt jeg trengte og ikke visste jeg trengte. Og jeg vet nå at iblant kan de gale valgene lede oss inn på de rette veiene, og at ikke alle stormer kommer for å forstyrre livet ditt, de kommer for å klarne veien fremfor deg. Jeg har lært at ikke alltid man får den avslutningen eller forklaringen man trodde man fortjente, men at det faktisk kan være like så greit. Jeg har lært at meningen med et vennskap er ikke å forandre hverandre, men heller å godta hverandre for slik man er, og gå videre og gi slipp om ting ikke fungerer. At om man ikke spør om ting, så vil svaret for alltid være nei. At om man ikke tør å ta et steg fremover, så vil man forbli på det samme stedet for alltid. Og at man alltid burde gå for det, uansett om ting ender bra eller dårlig. For til slutt vil alt være en god erfaring uansett hva. For den største risikoen i livet er å bli stående i ro. Jeg har lært at det viser styrke å si unnskyld, og at man kanskje ikke alltid vil være klar for hva enn livet kaster på deg, eller ha de rette ordene når det gjelder som mest. Men at det også er ok, og at ingen respons er den sterkeste og største responsen av dem alle. Jeg har lært at de menneskene som aldri hadde troa på meg, troa på at jeg kom til å klare det, det er de som følger med mest på hva jeg gjør i dag, og at haterne dine egentlig er dine største fans. Så tusen takk 2019 for alle erfaringer. Jeg takker for hver og en, og er evig takknemlig. Jeg som var sikker på at 2019 var mitt år, men innså at det kun var oppvarming. Oppvarming til 2020, som blir året som skal toppe alt. Året hvor mine største drømmer og mål blir oppnådd, fordi jeg vet jeg kan få det til. Året jeg skal vite min egenverdi og hvor fantastisk jeg selv er, uansett om jeg blir avvist, såra eller tråkka på. Året jeg skal få enda flere opplevelser, knytte like sterke og flere vennskap som i 2019, stresse mindre, null drama, jobbe beinhardt som alltid, men viktigst av alt, et år hvor jeg ikke skal sitte og vente på at ting skal skje for meg, men jeg skal få tingene til å skje. Dukker ikke mulighetenes dør opp, så skal jeg fader meg bygge den døra selv. For 2020, jeg er så klar. Året som skal toppe alt, året som skal pike, bare vent og se.